Åh, jag måste ha dricka mig. Ja. Oj, Mac'en min var väldigt... Jag lever ju i en vardag fylld med osäkerheter, klumsigheter, misstigheter. Jag är en person med mycket känslor. Jag vet aldrig vad jag gör för jag är färdig med det. Jag vet inte vad jag säger för jag är färdig med det. Jag vill säga si att jag är definitionen på ADHD. Jag mister ting, jag snackar utan att tänka mig om, jag mister fokus, jag får hyperanfall, jag glömmer ting, jag roter, jag har aldrig orden på något som helst. Och sån har jag varit hela livet, och när folk säger att de har orden på ting eller att de husker ting, de vet vad de ska, så blir jag sån, "Åh ja, är det sån det är och inte ADHD?" Så för mig som har haft ADHD så länge jag kan huske, så är liksom sån här är mitt liv. Det är som en person som är färgblind. Har de aldrig sett farger så vet de inte vad de går glipp av på något sätt. Lite som det känns, eller jag kan inte säga si att det är sån det känns, för jag är inte färgblind och sån tror jag att alla andra har det också. Och jag tror vi alla har fått med oss att jag har ADHD. Det har jag snackat väldigt öppet om och jag syns att fler borde göra det av de som har det. Och det är för väldigt många väldigt tabubelagt att snacka om att man har ADHD och det är flera som kommer till mig och säger att de har det men inte törr att snacka om det eller att vänner ditcher eller är fräck mot dig eller kallar dig jävla ADHD-barn. Men ska jag säga det nu? Det är så mycket kult och positivt som kommer med det att ha ADHD. Du är en person som aldrig är kedlig, du är kreativ hela tiden. Folk vet aldrig vad du kommer till att säga eller vad du gör. Och det är ju mycket morsommare att hänga med en sån person än en person som... Neida, alla är fina på den sin måte, men jag har en inre kärlek för ADHD-barn. Så hvis du har någon i vännekretsen din eller familjen din med ADHD så är du jävligt heldig. För vi är sprudlande, vi är färgrika och vi är dritmorsomme. Nu så tänkte jag att jag skulle ta en ADHD-test. Och jag tror det här kommer till att bli gøy, för jag tror jag kommer att känna mig igen i alla punkterna. Så let's go! Men för att ha den här testen här så vill jag bara säga si, inte gå ut ifrån att du har en sjukdom vid att ta en test på internet. Så hvis du känner att du har ADHD så är det gøy att ta en test, men du har inte ADHD bara för att du tar en test på mode och bara sån ja, den har jag, den har jag. Det kan gott hända att det är stora möjligheter för att du har det, men det är barn- och ungdomspsykiatrin som tar såna tester. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave når den mest krevende delen er unnagjort? En ting som er med meg også, er at jeg må lese en setning flere ganger for å forstå ordentlig hva den dreier seg om. Det er ikke fordi jeg er dum, men det er fordi at hjernen min kobler seg ut. Og det er også veldig vanlig med ADHD. Nå sier jeg ikke det at hvis det skjer noen ganger at du leser en bok, og du må lese den første siden på nytt, fordi det er vanlig at man kan koble ut av og til. Men sånn her er det for meg hele tiden, hver gang jeg leser noe. Hvor ofte har du... Ok, så når den mest krevende delen er unnagjort, så tar jeg meg som regel en pause. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave? Jo, det kan være ofte. Hvor ofte har du problemer med å få orden på ting når du skal gjøre en oppgave som krever organisering. Jeg er så dårlig på organisering. Hvor ofte har du problemer med å få orden på ting når du skal gjøre en oppgave som krever organisering? Hvor ofte? Altså, ikke sant? Og så først så forstod jeg den litt, og så glemte jeg den. Og så må jeg lese igjen. Hvor ofte har du problemer? Jeg er jo veldig dårlig på organisering, i hvert fall når jeg er alene med ting. Derfor så er gruppeoppgaver veldig viktig for meg, fordi at da kan man på en måte, kan jeg få... Da kan jeg få det inn med tesje. Hvor ofte har du problemer med å få orden på ting? Det er ganske ofte. Hvor ofte har du problemer med å huske avtaler eller forpliktelser? Altid. Jeg hadde et telefonmøte i dag klokka ett, som jeg ble enig om i går. Og så ringer de, og jeg bare, å faen, stemmer det? Og så er jeg så dårlig på å skrive det ned i kalenderen også, for jeg tenker, jeg husker det jo, selv om jeg vet at jeg ikke husker det, men det er bare fordi at det er jo bare i morgen, men så jeg glemmer det. Helt, ja, veldig rart. Når du har en oppgave som krever at du tenker godt igjennom den, hvor ofte unngår eller utsetter du til å begynne oppgaven alltid. Eller så kan jeg sitte og se på oppgaven, og så tenker jeg, vet du hva? Den ser veldig enkel ut, men jeg klarer ikke å forstå den, og så driter jeg i den. Det var veldig typisk meg på ungdomsskolen. Hvis det var en oppgave jeg ikke forstod, så bare dreit jeg å gjøre den. For jeg ville ikke bruke tid, for da ble jeg så sint. Jeg ville ikke bruke tid på å prøve å forstå den heller, for det bare, jeg gadd ikke. Eller jeg gadd ikke, men jeg ble så sint og demotivert.
Når du må sitte stille lenge, hvor ofte beveger du hender eller føtter på en rastløs eller urolig måte? Altid. Altså, jeg tar meg selv i det hele tiden. Når jeg sitter og ser på serie, så er det sånn foten. Hele tiden. Og det fordi at det kjennes ut som at dere vet for eksempel når en fot sovner. Ikke, det ikke så kraftig, men det kanskje 30% av den følelsen som du har i kroppen din veldig ofte. Og det veldig slitsomt. Så når man rører på en ting, så føler man på en måte at alt det her knittregjerende går ut gjennom den kroppsdelen. Hvor ofte føler du deg hyperaktiv og nødt til å gjøre ting som om du var drevet av en motor? Ofte. Beregne resultat, var det det eneste? Ok, får vi se da. Ut fra svarene du ga, fikk du 6 poeng av 6 mulige, og det ifølge denne testen en sannsynlighet for at du kan ha ADHD. Ta kontakt med fastlegen din hvis du ønsker under... Ja, ok. Men det var det. Da må vi må ta flere tester da. Det var dritt. Online, norsk. Fordi det kommer så mye, jeg skjønner ikke at jeg så dårlig engelsk. Symptomer og tegn, her finner du tester for ADHD-utredning. Ok. In real så tar jeg de testene her flere dager, og du må komme tilbake flere ganger i uka for å ta tester og sånn. Jeg vet ikke, jeg husker ikke hvor mange ganger jeg var der, men mer enn 5. Hvor jeg hver gang fikk en forskjellig oppgave som jeg måtte gjøre, og jeg husker aller siste oppgaven, så satt jeg inne på et rom, og så hadde jeg en datamaskin for meg, og så kom det bokstaver i full fart, noen ganger sakte, og så skulle jeg trykke når jeg så en X. Og det skåret jo, altså det var jo... Det som er veldig vanlig med, eller det som er med ADHD, det er jo det at å holde fokus på noe over en lengre tid gjør at du, det går ikke. Du må liksom ta deg en pause og sånn, for det er noen tråder inne i hjernen din som ikke sitter sammen, som skal sitte sammen, som står litt sånn her. Så, ja. For det her er jo noe de sier, om det er sant, I don't know, men at jenter med ADHD er mer roligere enn hva gutter er, at den hyperaktive delen ofte er det som medfølger gutter. Ja, se her. ADHD er ikke noe som bare rammer gutter, selv om det gjerne er den hyperaktive, ukonsentrerte og adferdvanskelige gutten mange forbinder med ADHD-diagnosen. Det er akkurat det her jeg mener. Vi også hadde en gutt i klassen som hadde ADHD. Han var sånn kjempeumulig. Og da trodde jo jeg at, åja, da har ikke jeg ADHD, fordi sånn er ikke jeg. Men det er jo veldig forskjellig fra person til person. Her så er det mange av de samme spørsmålene som på den forrige oppgaven, men her så tar jeg de som jeg ikke svarte på i stad. Så vi begynner på nummer 7. Hvor ofte gjør du en slurvefeil når du må jobbe med en kjedelig eller vanskelig oppgave? Ofte. Som sagt, så blir jeg utrolig umotivert når jeg ikke forstår noen ting, og velger å hoppe over det, og så husker jeg alltid læreren min sa sånn, ja, bare gå tilbake til det når du har fått gjort det du skal, og det er en fin ting å si egentlig, for ellers så blir man bare så opphengt i den ene oppgaven, og så blir man helt sånn, så kaster man papiret til helvete. Så det er fint det her med å gå tilbake, men jeg forstår det aldri mer selv om jeg går tilbake. Det er som om hjernen min bare bestemte seg for at det her klarer du ikke, ikke noe vits. Hvor ofte har du problemer med å holde oppmerksomheten oppe når du gjør kjedelig eller ensformig arbeid? Veldig fort. Jeg er sånn der impulskontroll at, åh, men vil jeg gjøre sånn her? Og så tar det 10 minutter, så er det sånn, så er det plutselig ikke like gøy lenger, og så begynner jeg å få ut sånn her. Og det her husker jeg hver gang når jeg var på møte med psykiateren min, og fostermoren min ble med. Hun var mer som en sånn der for å få meg, hente meg inn igjen, fordi at det var sånn, ja, det hadde gått 10 minutter, og så bare sånn, ja, nå begynner Nelly å bli ufokusert, så er det sånn, hæ, ja, ja, ok, ja. Og det er ikke det at jeg ikke vil følge med, fordi jeg synes jo det er interessant, men det er bare at jeg blir sånn søvnig på en måte, eller sånn, jeg blir ikke søvnig, men jeg blir sånn, jeg får sånn saueblikk, og så høres det ut som sånn, inni hodet mitt, og så begynner jeg å tenke på hva jeg skal spise til middag. Åh, det er lenge siden jeg har spist kjøttkaker, det har jeg vel, åh, ertestuing. Åh, men skal jeg lage det fra bunnen av, eller skal jeg kjøpe sånn Toro på, åh ja, hei, ja. Jo, i går var jeg lei meg, altså, ikke sant? Hvor ofte har du vansker med å konsentrere deg om hva folk sier, selv når de snakker direkte til deg? Sånn er det også ofte. Og det har jeg vært veldig redd for skal skje hvis jeg sitter og snakker med en venn om et eller annet, og de har masse å komme med, så blir jeg veldig sånn, ja, ja, ja. Og så plutselig så kjenner jeg at jeg har en sånn kjempebehov for å ta opp mobilen for å sjekke om jeg har fått noen varsler eller whatever. Og sånn er det også når jeg sitter og ser på film. Jeg klarer ikke å se på en film uten å sitte på mobilen samtidig og spille et spill. Ellers så blir jeg rastløs, eller så det går ikke. Og jeg er så redd for at venner av meg tror at det de sier er kjedelig, eller at de ikke har noe interessant å komme med. Og da blir jeg sånn, nei, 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 det er bare for at, ikke at de sier det, men jeg er så redd for det. Og så kan jeg begynne å gjespe, og det er jo i hvert fall ille, og det er ikke noe sånn på grunn av at de er kjedelige. Det er bare at jeg klarer ikke å holde fokus i mer enn 5 minutter, hvertfall når det kommer til sånne samtaler da, hvor jeg ikke kan snakke så mye, eller, I don't know. Så det er ganske ofte. Hvor ofte har du vanskeligheter med å finne igjen ting hjemme eller på jobb? Det også. Det her med å miste ting, jeg mister ting hele tiden. Ikke telling på hvor mange bankkort jeg har mistet, nøklene mine har jeg aldri. Vi har heldigvis skaffet oss en sånn boks i gangen her, hvor vi alltid legger nøklene i, selv om jeg alltid tar dem inn på rommet, ligger de på nattbordet.
Hvorfor? Hvor ofte blir du distrahert av aktiviteter eller lyder rundt deg? Og det her en av hovedgrunnene til at jeg fikk så dårlige karakterer på ungdomsskolen og på videregående. Når vi skulle ta prøver, så var jeg 100% avhengig av å sitte i eget rom, men ADHD var ikke så jævlig, eller det var jo vanlig, men det var lærere hadde ikke lært nok om ADHD, at når jeg sa det at jeg trenger et rom, så var det sånn, ja, bare folk skal være stille, det går bra. Og det hadde ikke noe med at folk ikke var stille å gjøre, fordi det var alltid stille, men jeg kunne bli ukonsentrert av å høre andre skrive, puste, og så begynte jeg å fokusere på om jeg hørte en lyd, og det var veldig rart. Men det sånn her, jeg kan godt sove midt på dagen, og det masse biler utenfor. Når jeg vet at det må være helt stille rundt meg, så blir jeg så fokusert på sånne her lyder. Så jeg blir veldig, veldig, veldig ofte distrahert hver eneste gang jeg skal sette meg ned og gjøre en ting. Hvor ofte forlater du plassen din på møter eller i andre situasjoner der det forventes at du blir sittende? Ofte. Dette her også skjer veldig ofte. Men når jeg vet på en måte at ok, dette tar kun en halvtime, så klarer jeg på en måte å rette meg etter det, eller jeg klarer på en måte å være sånn, jeg kan se på klokka, ok, det 10 minutter igjen, da går det greit. Men hvis jeg skal sitte og ha, ikke det at jeg har forelesninger nå, men hvis jeg skal sitte og høre på noen snakke, og jeg ikke vet hvor lang tid det tar, da blir jeg utrolig ufokusert, og jeg blir sånn demotivert til alt, liksom. Hvor ofte føler du deg rastløs eller urolig i kroppen? Det også ganske ofte, men det som problemet her, jo at jeg i tillegg sliter litt med depresjoner, og det gjør jo en trøtt. Så det å ha ADHD samtidig som du har depresjoner, det en veldig rar følelse, fordi at når det kommer til den delen her, så jeg veldig glad for at jeg har ADHD, fordi at det hjelper meg til å gjøre ting når jeg deprimert. Det vanskelig, det veldig vanskelig, men det på en måte, kroppen tung og trøtt, samtidig som at jeg har en kjempehøy hjerneaktivitet som bare, sånn og sånn og sånn kan du gjøre, og så klarer jeg å motivere meg selv inni her, selv om kroppen helt sånn her. Hvor ofte har du vanskelig for å ta det med ro og slappe av når du har tid for deg selv? Hvor ofte har du vanskelig for å ta? Jeg jo for meg selv relativt ofte, med tanke på at jeg jobber hjemme. Og det veldig forskjellig, det spørsmålet her veldig forskjellig fra om jeg hjemme, eller om jeg ute på noe og gjør en ting. For eksempel hvis jeg på NRK og spiller inn noe greier med flipklipp, og så skal vi slappe av mellom en oppgave, så klarer jeg ikke å slappe av, fordi jeg vet at snart skal vi opp igjen, så jeg på en måte prøver å holde et energinivå her oppe hele tiden, for at jeg ikke skal dø ut. Men når jeg hjemme, og hvis jeg har for mye å gjøre, så slapper jeg av mellom slaget og sover mye. Det veldig forskjellig, men jeg tror ikke den testen her for om du selvstendig næringsdrivende og har jobber i senga, liksom. Jeg tror det mer på skolen, men du har ikke tid for deg selv på skolen. Ja, jeg synes spørsmålet var vanskelig. Hvor ofte opplever du å snakke for mye i sosiale sammenhenger? Jeg jo en veldig pratsom person. Jeg prater, og det ikke alltid at jeg har så mye spennende å komme. Det bare det at jeg bare sier det som faller meg naturlig inn hele tiden, og det kan jo bli litt slitsomt. Men det her også kommer veldig om på situasjonen. Hvis jeg sitter alene i en sofa og snakker med en venninne, så det veldig sånn, da, ikke sant, faller jeg ut. Men hvis jeg for eksempel med en gjeng venner, så jeg alltid den som prater mest, fordi da har jeg alltid noe å si, alltid noe å komme. Jeg alltid den som snakker under film, det kjempeirriterende. Hvor ofte opplever du at du fullfører setninger for andre før de rekker å fullføre dem selv? Ja, det kan jeg gjøre. Og det egentlig bare fordi at jeg vil at ting skal gå i et kjapt tempo. Fordi hvis jeg skjønner på en måte hva denne personen skal til å si, men så finner de ikke ordene, så på en måte fullfører jeg setningen liksom med et spørsmålstegn. Ja, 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 ok, ja. Blablabla. Hvor ofte har du problemer med å vente på tur i situasjoner der dette nødvendig? Å stå i kø? Å stå i kø? Altså, jeg vet at dette her noe som ingen liker å stå i kø, men veldig mange ser på dette som ikke et så stort problem. Men jeg sånn, hvis jeg ser at du står mer enn 10 i kø, så står ikke jeg i den køen. Og så blir jeg nesten fysisk dårlig, jeg blir nesten litt sånn kvalm, og så begynner jeg å skjelve i beina, men jeg ser på mobilen, og så må jeg liksom sette meg på huk. Jeg blir sånn sliten av å stå, på en måte. Eller det sånn, ja. Hvor ofte avbryter du andre når de holder på med noe? Ja, det ofte hvis det besøk her i stua, og så sitter de og snakker, og så kan jeg komme og bare, hello, I'm here! Og det fordi at når jeg har noe å si, så jeg sånn her, jeg må bare si det, så glemmer jeg det. Og så begynner jeg å snakke. Så det. Men den videoen her har jo blitt litt lang da. Men det ganske mange som har etterspurt videoer om ADHD. Jeg synes det dritgøy, og jeg synes det viktig å snakke om det, fordi
så mange unge som skjemmes over ADHD, og jeg bare sånn, åh, bare vent til du kommer deg vekk fra skolen, og mennesker som dømmer deg. Det så deilig. Det ikke bare deilig selvfølgelig, men det kommer så mye mer positivt ut av å ha ADHD enn det negative, og jeg bare skulle ønske at dere dere selv, og det ADHD ingenting man kan gjøre noe med, altså selvfølgelig man kan ta medisiner og sånne ting, men det liksom, det der. Det en del av deg, det en stor del av personligheten din. Jeg har bare så lyst til at dere skal se på dere selv og bare tenke at jeg stolt av å ha ADHD, fordi det burde du være. Faen altså, dere som mobber folk for ADHD, dere sikkert dritkjedelige. Det får fram mitt indre barn lever lenger. Selvfølgelig, det negative sider med ADHD også. Det dumt å ikke klare å fokusere, og det dumt at man mister ting, og det dumt at man liksom... Men så tenker jeg at ADHD, den der. Da det bare å gjøre det beste ut av situasjonen, og skål! Du du, for faen. Faen. Yes, men jeg tenker at det her videoen, og hvis det sånn at dere kjenner dere igjen i flere av disse testene her og sånn, så oppsøk en lege, men jeg håper at dere likte videoen, og jeg kan gjerne gjøre flere ADHD-relaterte videoer. Jeg har tenkt på at jeg har litt lyst til å lage en slags sånn sketchy-video med situasjoner med ADHD, men ok dere, vi snakkes i neste video. I love you guys, vær stolt av dere selv, uansett om du har ADHD eller ikke. Og jeg sier ikke at de som ikke har ADHD er kjedelige personer, fordi alle har forskjellige personligheter. Det bare at jeg vil styrke selvsikkerheten til de barna som har ADHD og som ser på seg selv som crap. For det det absolutt ikke. Det dritkult. Men ja, det var videoen dere. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne kom med ideer til flere ADHD-videoer jeg kan gjøre. Så snakkes vi i neste video. I love you!